Da skal vi få et lite lynkurs i blaude konsonanter, hva det er, og historie og sånne ting. Og det, jeg språkforsker, men jeg kan ikke veldig mye om akkurat blaude konsonanter, og som dere hører så har jeg ikke så mange av dem selv. Men min kollega bibliotekar og språkviter, Birgitte Kleiseth, hun kan veldig mye om blaude konsonanter. Hvertfall litt. Fortell da, ja, hvertfall litt. Og, du, og som dere hører, så... Ja, jeg opererer jo med blaude konsonanter selv. Veldig. Ja. Men vi har jo begynt et lite prosjekt som går på dette med blaude konsonanter. Og grunnen til det er jo at de holder på å dø ut. Ja, tenk på det. De forsvinner. De forsvinner fra sørlandske dialekter. Og det er veldig trist. As we speaking. Ja, for jeg synes også, selv om jeg ikke snakker sørlandsk selv, synes jeg blaude konsonanter er veldig koselige. Ja. Ja, de er kjempekoselige. Ja, de er litt koselige. Og det kan være at det er mange som synes at de er nesten litt for koselige. Ja. At det er kanskje derfor de bare tenker at vi kan ikke prate sånn. Nei, men er det det at det blir useriøst? Ja, kanskje. Altså, min erfaring, og det tror jeg jo kanskje din erfaring er jo at folk som har bodd andre steder, eller våre barn, bruker egentlig mindre og mindre blaude konsonanter. Ja, de blir harde. De blir harde, og kanskje du har bodd i Oslo noen år, og du kommer hjem kun med harde konsonanter. Men verden blir jo et hardere sted, er det det? Ja, det er kanskje ikke. Hvor kommer de fra? Det må du ta. De kommer altså fra, de kommer fra Danmark. De kom fra dansk. Og det er jo noen som kaller oss reservedanske. Men det er helt imot, det er ikke sant. Fordi at i Danmark så har jo de blaude konsonantene forsvunnet igjen. For der sier de jo ikke kage, sånn som vi sier hos oss. De sier jo kæ. Så de har bare forsvunnet helt. Ja. Så dette med de blaude konsonantene hos oss, det er jo noe som er litt unikt. Som vi må holde. Det er sørnorsk. Ja. Og dette er et unikt dialekttrekk som vi rett og slett må... Dette må vi ta tilbake, vi kan ikke ha det sånn. Ja. At de forsvinner. Men når begynte de å forsvinne fra sørlandsk? Ja, altså språkforskere har jo, de har nesten just begynt å se på dette her. Og nå har de jo tatt noen undersøkelser i løpet av de siste 10 årene, og da ser de jo at de er på vei ut. Men kanskje begynte de å forsvinne litt fra sørlandsk i og med 1907. Da gikk det norske skriftspråket over til harde konsonanter. For da kom det en reform, ja. Ikke sant? I 1907. En språkreform, og da skal du plutselig skrive kage med K-A-K-E. Ja, for språkreform er at det er noen som bestemmer at nå skal man skrive på en annen måte. Og det som skjedde. Ja. Det var det som skjedde. Mm-hmm. Så sånn er det altså. Men begynte de siden å gjøre det? Det var gått nedover. Da begynte folk faktisk å... De var enige i det, at det er greit, vi skal skrive kake. Ja, det er jo egentlig veldig interessant. Dette tror jeg vi må finne ut da, egentlig, hvor enige folk var i det. Ja. Men Knud Knudsen, som sto bak dette da, som skriver navnet sitt med det og det, Knud Knudsen, han var jo sørlending. Ja. Men han ivret altså for at den skulle bruke PTK i stedet for BDG, og så på at dette er jo liksom det norske. Så vi kan være enige om. Ja, og hvis vi tenker 1907, så passet det vel litt i tidsånden at man skulle fjerne seg fra det danske og nasjonale identitet og så videre. Ja. Men i 2012 derimot, ja. Nå er vi jo et annet sted. Vi er jo det. Nå er vi jo litt liksom stolte av sørlendinger, og vi har jo en kronprinsesse som bruker blaude konsonanter. Altså, nå må vi jo bare verne om de blaude konsonantene. Vi kan jo ikke la det språktrekket... Hva synes du? Nei, altså Birgitte, hun er veldig glad i blaude konsonanter, og det er jo veldig fint. Men hun tror faktisk at ved å samle de inn, ikke sant, og lage en ordliste, en BDG-ordboga, så tror hun at vi kanskje kan redde de fra å dø. Det tror jeg. Det tror ikke jeg. Nei! Nei, men nå er jeg er ungdomsspråksforsker, og har forsket på masse rare ting som sleng og banning og sånne ting, og... Som ungdomsspråksforskere flest, så står vi litt på sidelinja og registrerer at ting skjer. Registrerer at språket endrer seg, at det kommer inn ord fra engelsk i norsk. Og så sier vi, ja, sånn er det. Sånn er det. Sånn går det. Mens Birgitte er mer den der, dette her må vi kjempe for at det ikke skal forsvinne, og så videre. Så nå får vi se da. Vi får se. Vi får se. Vi holder på til den siste blaude konsonanten er uttatt. Det er bra.